Dette er min favoritt viltsaus. Denne oppskriften gir en morsom kombinasjon av både sødme og syre, og en smak av bringebær. Start med å ta litt brun sukker og smelt i en panne. Tilsett deretter rødvinseddiken. Når dette har løst opp, så kan du tilsette sjalottløk, einer og bringebær. La dette surre litt og mos det sammen, før du tilsetter viltfond eller viltkraft, fløte og setrømme. Så dette er ikke noe slankesaus, men det er kanskje det som gjør den så god også. Så koker du dette ned i ca. 10 minutter og kjører med en blender, så den blir helt jevn og fin. Smak til med salt og pepper, og så har du en perfekt viltsaus. Lykke til!